Så, som jeg fortalte siste gang, jeg vil at dette med snakk og snakk og teori og snakk og snakk blir mindre og mindre. Derfor blir det mer og mer praktiske øvelser nå, og praktiske ting som dere kan leke litt rundt. Og det handler ikke så mye om å plage dere med ting. Det handler mer om at dere har materiale hvor dere kan virkelig kjøre skikkelig hands on og teste litt, og ikke trenger å finne egne eksempler som dere kan se litt an hva dere liker, og hvordan sånne ting fungerer. For jeg syns helt personlig sånne ting med big data må man gjennomføre, må man implementere selv. Og det finnes så mange kjekke biblioteker som befatter seg med de tematikker som vi jobber med. Og derfor begynte jeg å lage flere eksempler til dere, og de ligger inne i Canvas. Om dere ikke finner det, jeg kommer og lager en post igjen også, så det blir også interessant. Men vi begynte å snakke om forskjellige segmentasjonsalgoritmer og gjøre litt forskjellige komponenter med natural language processing, altså hvordan speech recognition og sånne ting. Ja, det begynte vi å snakke om siste gang. Og litt sånn oppsummering, litt sånn ekstra informasjon, men sen også ganske mange eksempler som dere kan bruke etterpå. Så det blir litt sånn blanding av første, ja, litt sånn gjennomgang igjen av de viktigste komponentene, med litt mer fokus på det. Og sen hvordan man gjennomfører de komponentene i Python. Jeg har valgt Python nå denne gangen, for jeg syntes dere er jo mest kjent med Python. Men som sagt, om dere ønsker seg en implementasjon i C-sharp eller C++ eller sånn, bare si fra. Så det går helt. Det er nesten det samme. Jeg bruker jo omtrent 80% av den tiden bruker jeg OpenCV eller OpenCV Sharp eller noe annet bibliotek. Og da er det bare å spørre. Og som sagt, den første tingen som vi snakket om siste gang, var natural language processing. Og natural language processing er sånn at jeg vil oversette, jeg vil jobbe med big data, jeg vil jobbe med datamengder. Og da er det veldig ofte at jeg må kombinere kunstig intelligens, machine learning, deep learning med audio, og kanskje lage systemer som kan gjenkjenne lyd, som kan gjenkjenne sånne komponenter. Og spesielt med big data er det veldig ofte noe at jeg må jobbe enten med tekst, og jeg enten jobber med audio. Så det finnes et veldig stort begrep i big data som heter natural language processing, som jobber med den interaksjonen mellom kunstig intelligens og speech recognition og chatbot-scenarioer osv. Så det blir veldig stort, og det blir enda større. Og jeg har som prognose at det kommer til å bli enda større når de neste år. Man blir mer og mer, forsøker man å styre ting over lyd og over audio, og så man har sånn speech recognition hele tida. Og det syns jeg er veldig spennende. Men når man jobber med natural language processing, så finnes det mange toolkits og mange komponenter man kan velge på, eller man kan velge av. Og i utgangspunkt er det litt vanskelig å finne seg fram, og litt vanskelig å forstå litt hele opplegget, og forstå litt hvordan sånne systemer er bygd opp. Men spesielt om man vil komme inn i dybden, eller spesielt om man vil lage sine egne applikasjoner, er det for enorm betydelse at vi virkelig kan lage sånne systemer selv, og at vi forstår hele opplegget. At vi forstår det. Og jeg tenkte i dag å vise litt kode, og dere kan jo teste den koden selv, og øve litt og leke litt rundt med den koden som jeg har lagt ut. Og ja, at dere kan teste litt, og dere kan se litt an hvordan sånne forskjellige toolboxes kan man bruke og jobbe med natural language processing. Men vi trenger det helt. Og vi vil som utgangspunkt vil vi oversette lyd eller audio eller wave og så
vil vi oversette til tekst. Vi vil kanskje bruke kommandoer som vi kan snakke med en mobiltelefon og sen oversette det til tekst. Og vi må prosessere store datamengder av audiosignaler for å kommandere enten en applikasjon eller datamaskin osv. Så det er jo veldig, veldig stort som vi har. Og veldig interessant, og det kommer jo det som skjer akkurat nå er jo det blir det er en utrolig stor utvikling der, for vi har helt plutselig har vi masse chatbot-scenarier med ChatGPT som er kjempeviktig, sen har vi masse human-computer interaction-systemer, og vi vil styre, vi har Alexa, vi har mobiltelefoner som vi vil styre med lyd, og vi vil styre det med audio. Og man trenger ikke lager sånne ting alt selv. Man kan virkelig bruke sånne komponenter selv, om man vil gå videre et steg. Selv om man vil tenke, ok, jeg kunne jo teste og kanskje lage noe ut av det. Jeg kunne teste og forsøke å utvikle noe videre. Og da kan man bruke sånne scenarier videre. Og jeg synes helt personlig NLP er utrolig stas å jobbe med. Og derfor er det en viktig komponent i dette faget også, at dere kan teste litt hvordan det ser ut. Og det som jeg har forberedt nå, har jeg lagt inn i Canvas også, som dere kan se. Dere kan teste bare litt hvordan det ser ut. Det kan jeg share ut. Så egentlig kan jeg bare ha Visual Studio Code. Jeg kan lage det sånn. Jeg har forberedt flere eksempler som ligger også i Canvas allerede, som dere kan teste, og det finnes massevis eksempler som dere kan bruke, og dere kan teste, og om man går inn i den mappen, jeg har lagt inn flere eksempler i NLP. NLP er egentlig en av den mest avanserte komponenten som jeg har begynt med, men det er bare kjempeviktig for dere å se den strukturen som jeg har brukt der inne, og de eksempler jeg bruker her, de er ikke eksempler som er vanskelig å finne. De er eksempler som Google bruker, eller alle speech APIs bruker. Så det er ikke noen eksempler som er skikkelig noen fancy new forskning. Nei, det er bare ting som blir brukt hele tiden. Og derfor er det kjempeviktig at dere blir vant og jobber med sånne verktøy, og jobber med sånne komponenter. Og spesielt om dere ser på den første eksempelen i NLP. Dere kan alltid teste det selv etterpå. Jeg kan anbefale at når dere recorder en wave-fil som vi har inne som output, som blir en engelsk tekst av noe spesielt inne, om dere vil recorde noe selv, jeg kan anbefale å bruke Audacity for eksempel. Ikke bruk den recorded wave-recorder for Windows for Microsoft. Det som ofte skjer, at wave er ikke alltid samme wave-struktur. Så man må ha en viss encodings-type som fungerer på dette, og det er en PCM. Det må være PCM-encodert. Og om man vil ha det, da kan jeg anbefale å bruke for eksempel Audacity. De som tester det, de kommer og ser om man bare bruker for eksempel den wave-recorder fra Windows, at det kommer sannsynligvis ikke fungerer, for Windows bruker sin egen enkodering. Så det må være en WAV-fil, hvor man kan recorde noen tekst. Hvor man kan recorde noen tekst, og sen blir den oversettet med LP, oversettet til en tekst. Og den tekstfilen, den ligger der ute også. Den ligger der i den mappen som jeg har lagt ut. Så det ligger som tekst der ute. Det må bare dere teste. Det er veldig kjekt om dere blir vant til å jobbe med den saken. Jeg bare tenkte på, jeg må bare share screen for alt. Det var også det. Kan du da? Litt lettere å share hele screen. For da, når dere ser det, for eksempel, så har vi NLP, sånn. Og da har jeg bygd opp den strukturen her som dere har. Som sagt, den outputen som dere ser er jo dette her som ligger ute,
om dere vil teste sine egne filer, om dere vil teste det, det er sikkert lurt å bruke enten Audacity eller bruke noe annet som kan generere wave-filer som man kan spise, altså som den applikasjonen virkelig vil ta imot som input. Det er den eneste ting som man tenker seg. Det som er kjekt med dette er, dette eksempel er bygd opp på en veldig fin måte at man virkelig forstår hvordan NLP er bygd opp. Og da er det, ja, da er det ganske, ganske enkel struktur egentlig, og den komponenten som gjør egentlig den største jobben er tekstblob. Tekstblob er som toolbox som er, som bruker NLP der inne, og det er veldig veldig kjekt, for det er sånn open source, så man kan bruke det på veldig mange måter, og man kan lage sine egne systemer. Jeg har brukt tekstblob for eksempel å styre droner, eller styre kamerasystemer, og så videre. Det som jeg synes er stas med dette, er at dere kan bruke det som utgangspunkt, dere kan bruke det og lage sine egne applikasjoner uten noen store problemer, uten å stå det. Og som sagt, de eksempler, ikke eksempler som jeg har laget, de er jo bare eksempler som jeg har forberedt at dere kan teste det på en annen måte. Og det finnes masse eksempler som dere kan teste. Men bare at dere kan bruke det som utgangspunkt og leke litt rundt, det er det som jeg synes er. Neste ting som jeg synes er viktig for dere, skal vi se, er den ting, er at vi snakker om segmentasjon. Vi har begynt å snakke om segmentasjon og segmentering av data, for segmentering av data er enormt viktig. Og vi har begynt å snakke om tre forskjellige store segmenteringsalgoritmer, og det var thresholding, det var region growing and region bla bla, men den viktigste komponenten var region growing, og sen på slutten var det watershedding. Og det er de tre algoritmer som er enormt mye brukt i alle områder i Big Data, hvor vi bruker. Og jeg, som sagt, bruker ofte bildematerial, for jeg synes bildematerial er ofte kjekkere å bruke. Og jeg har forberedt masse eksempler der inne, hvor dere kan bare teste det, og dere kan bare installere OpenCV, for eksempel, og kjøre i gang. Thresholding er bare den første algoritmen som er veldig mye brukt, og for eksempel autopass, om dere kjører gjennom som boom, og så, da er det ofte, altså de fleste autopass strukturer til kamerasystemet inne, bruker thresholding, for det er jo veldig lett å gjennomføre, det er ofte veldig god støtte i hardware-system, og det er faktisk veldig god output der inne. Og om vi går til til eksempel, for eksempel, vi har eksempel som vi kan se, så har jeg forberedt flere eksempler i thresholding. Jeg vil bare ikke bruke som noe tyd, for dere kan virkelig leke selv også med det. Det som første eksempel som jeg har forberedt, at dere kan se litt hvordan det er, kan dere se på den. Det tar bare litt tid. Det første eksempel jeg har forberedt er en veldig typisk eksempel i OpenCV eller i Python, som man ser, det er en veldig fin output. Det er ikke så vanskelig å bruke det. Det finnes en metode i OpenCV som heter threshold, som virkelig lager en fin thresholding segmentasjon i det, som man kan bruke på utrolig mange områder. Og som sagt, ikke tenk på bildematerial. Tenk på vanlig material. Tenk på all data dere kan bruke. Tenk på all data, og noen gang i fremtiden, når dere må finne en segmentasjon av data mellom 0 og 1, eller mellom en liten gradient overgang, da please bruk OpenCV i Python, C#, C++, whatsoever. Bruk thresholding. Fordi thresholding går veldig fort og går veldig kjapt og har veldig gode resultater. Og om jeg vil teste sånne ting, og om dere vil bare bli vant med dette, så kan jeg anbefale å leke rundt. Dere kommer ha en submission, og jeg kommer poste den submission i morgen,
Dere kommer å ha en submission hvor dere kan leke rundt ganske mye med de forskjellige komponenter der inne, og blir vant med dette. For det er kjempestas å bruke. Om man ser på den outputen her, man ser på de forskjellige komponenter, ser man originalbildet som er skikkelig som gradientbilde. Og om man deler det opp veldig kjapt eller veldig strengt sagt med som thresholding, så ser man får som binary output der, og binary inverse. Men det som er litt mer interessant, iblant er det kjempeviktig for oss å finne representasjoner som ikke helt 0 og 1, ikke helt sånn. Okay? Man kan kanskje finne litt sånn overgang. At man kanskje har flere klasser, man har flere strukturer som vi kan bruke. Og da kan det være veldig kjekt å teste de eksemplene. Så please, bruk de eksemplene. Dere må jo bruke de eksemplene i første submission. Det kommer ganske mye der som dere kan teste og lage eksperimenter utover det. Men da kan dere allerede begynne å teste de kodene som dere har. Og bli vant med det. Jeg kan bare anbefale når dere kommer ut i verden eller ut på jobb, at dere virkelig vil jobbe med data, at dere kan bruke sånne strukturer og vet, ah shit, nå må jeg finne forskjellige klasser til mine pasientdata, til mine kunder og svever. Da husker jeg at jeg alltid har fortalt det om OpenCV og send med segmentasjon, og kanskje jeg bruker bare en threshold. Det er ikke viktig at dere vet eksakt hva det innebærer hele tiden, men om dere husker det, og om dere ser, ok, da kan jeg bruke watershedding, og så videre. Da blir det kjempeskjekt. Og jeg har forberedt noe annet også. Jeg har forberedt flere eksempler der inne, som dere kan bruke. Men for eksempel dette eksempelet også, synes jeg er veldig, veldig kjekt å se. For da ser man for eksempel hvordan autopass.no fungerer i pre-processing stage. De har en gjenkjenning som vi kommer å lære i smart teknologi. De har en gjenkjenning som heter feature detection, men den pre-detection eller den pre-filter de bruker er en adaptive thresholding. Og det er ingen aning hvilken det er. Det er, tror jeg, en av de nærmeste, eller sånn, den på venstre side eller den på høyre side. Og de bruker sånne metoder for å prosessere, for å forberede sånne bilder som kan være et skilt fra en bil, at gjenkjenningen selv blir mye lettere. Når dere lærer om gjenkjenningen, om dere lærer av meg hvordan vi kan tracke systemer, tracke objekter, gjenkjenne ansikter og så videre, da blir det kjempeviktig. At ofte må vi prosessere dette materialet først. Og det er utrolig viktig i Big Data at vi må tenke hvordan kan vi prosessere de data. Hvordan må vi behandle de data, at kanskje etterpå, når vi lager en filter eller lager den, at den informasjonen som vi vil ha, kommer ut. Og da kan jeg anbefale bare å teste de forskjellige eksempler som jeg har lagt til dere. Så bare finne ut hva kan du vente seg. Vi går tilbake. Så kjempeviktig, thresholding. Thresholding finnes det mange forskjellige varianter. Den varianten som er mest viktig for oss i verden er adaptive thresholding. Kjempeviktig. Nummer to som er viktig, det heter rich and growing. Det er litt her. Rich and growing nummer to er veldig mye brukt i spilledykling eller i teksturer. Bruker for eksempel ting som for eksempel heter Oculus Rift. Dere er sikkert kjent med det. Oculus Rift eller de fleste virtual reality eller augmented reality områder. Jeg har ikke så mye peiling om augmented, men i virtual reality områder, hvor du har kanskje en gjenkjenning, hvor du kanskje har en tracking av systemer, de bruker ofte reach and growing for å få beste resultater. Og da kanskje dere husker det på siste gang. Vi bruker
sånne piksler som vi sider, som vi setter på plass. Og så forsøker vi å gå rundt i området. Vi forsøker å finne den beste metoden. Jeg har et eksempel som vi kan bruke her. Og det som jeg glemte å si også, rich and growing er den viktigste segmentasjonsalgoritmus i medisinske bilder. Den blir veldig viktig, for det er ofte reach and going kan man forestille seg som en tumør, som en algoritmus som vokser som en tumør, eller som vokser som en kreft. Og derfor fungerer den også på den måten kjempebra om man vil for eksempel segmentere områder i medisinske områder, så kreft, tumør, hematom og ja, visse områder som er veldig viktige for oss. Og da har vi den komponenten som er spennende. Og da funker det mye bedre enn å jobbe med thresholding. Og som sagt, om dere kanskje husker det fra siste gang, hvordan var det? Vi måtte bruke en viss posisjon, og den posisjonen er ofte den vanskeligste posisjonen å finne. Om man har funnet en posisjon som passer, kan det være mye lettere å gjennomføre hele algoritmen. Og om man har funnet den posisjonen, så forsøker man å bevege seg i området. Og bevege seg så lenge enten man har funnet en kant, eller om man har funnet et hjørne, for eksempel. Det kan man bruke. Og det er kjempeinteressant og kjempekjekt å bruke. Og veldig, veldig stas om man ser hvilken output man kan få om man bruker den. For man får ofte mye bedre output enn man bruker andre komponenter. Jeg har bare litt eksempel her, som dere kan se på den. Jeg har forberedt det også, når dere ser. Jeg har forberedt det også et annet sted. Det var det inne. Nei, egentlig har jeg forberedt det. Så jeg har glemt det. Jeg skal legge det inn en sted. Men jeg tror jeg har brukt det i Watershed også. Så. Den. Det var den, eller? Kanskje det? Nei, det var den. Nei, jeg tror jeg har forberedt nummer 1. Ja. Skal se. Ja, altså. Ja, det er Watershed den. Men jeg har også det. Altså, men. Egentlig genererte vi samme output der inne. Så. Og spesielt om man har strukturer som kanskje har vokst biologisk, eller strukturer som man kan definere over en geometrisk form. Sirkel, rektangulær form, trekantet form osv. Da kan man bruker vision growing på en veldig fin måte. Og det er veldig ofte at om man ser på sånn output, eller om man ser på sånne originalbilder, at det er veldig vanskelig å se den outputen jeg har. Men om man på lang sikt tester litt og ser litt sånne eksempler, så ser man at det er kjempeviktig å kanskje tracke de objektene, kanskje finne de objektene. Og det er utrolig vanskelig for oss som mennesker å gjenkjenne visse strukturer. Så det er kjempeviktig å forstå hvordan sånne strukturer er bygd opp, og hvordan vi kan lage dem. Så derfor må vi teste dem. Men den neste segmentasjonsalgoritmen, som er den viktigste i verden, som har blitt den viktigste segmentasjonsalgoritmen i verden, det er som sagt, som vi fortalte siste gang, det heter Den heter watershed segmentering, eller watershed algoritmus. Og om dere husker jeg sa, okay, det er sikkert lurt om dere ser litt på YouTube-videoer hvordan en watershed er, selv om man ikke snakker om segmentasjon, at dere får litt peiling. Segmentasjon kan være veldig forskjellig. Segmentasjon kan være veldig stas å jobbe med. Og på watershed har jeg forberedt flere
flere eksempler som dere kan bruke. Som begynner veldig easy, som bruker som for eksempel bruker som pre-processing først og der, men om man ser på de eksempler på lang sikt, for eksempel, da ser man visse strukturer som blir alltid der inne, og det er ofte bruker man thresholding, helt i begynnelsen bruker man thresholding for å preprocesse sånne strukturer. Og da er det veldig interessant å se. Og sen bruker vi komponenter når vi gjennomfører watershed, som blir veldig interessant og veldig viktig for smart teknologi. Og de heter morfologiske operasjoner. Og det, den blandingen av thresholding og morfologiske operasjoner, det blir den strukturen som vi trenger etterpå for å gjennomføre watershedding. Men det viktigste eksempel som jeg har forberedt i dag, som jeg syntes var den, for da ser man den hele strukturen. Og jeg kan bare anbefale at dere leker rundt med den eksempelen, for da ser man hva skjer om jeg ikke gjør for eksempel delayed, eller om jeg ikke gjør, vi tester litt her verdier og her verdier, så hva skjer? For om jeg tester den eksempelen her, og forsøker å segmentere den biten, da ser man som i utgangspunkt har jeg en thresholding helt i begynnelsen, at jeg får enten et binært bilde, eller jeg får bilder, strukturer som jeg kanskje har litt lettere å prosessere. Og det er det som er enormt viktig i Big Data. Jeg må behandle data på den måten at jeg kan prosessere det på en bedre måte. Du kan ha verdens beste data, du kan ha så mange sensorer, du kan ha masse informasjon, men om du ikke kan tolke det, da blir det bare bla bla. Da blir det bare noe som du ikke kan forstå. Derfor er det så enormt viktig, spesielt nå i Big Data, får vi så mye data, vi får massevis data. Derfor må vi finne strukturer som kan hjelpe oss å tolke de data. For om vi ser på venstre side her, for en datamaskin, da har dette ingen betydelse. Dette står ingen at det er mynt eller noe. Dette har ingen betydelse som for oss, men om vi ser dette på høyre side, og ser på de segmenterte bildene, da er det noe som for en datamaskin, kanskje på neste applikasjonen og videre, blir mye lettere å prosessere. Det blir mye enklere å prosessere, og det blir mye kjekkere å gjennomføre. Så det er veldig stas å bruke sånne komponenter. Og den komponenten som watershedding bruker, er jo forskjellige komponenter, men som sagt, ofte er den komponenten som er alltid inne der, er en thresholding, og sen blir det en blanding av morfologiske operasjoner. Morfologiske operasjoner, som sagt, gjør ting for oss. Det er litt sånn en spesiell filter som gjør eksakt dette, som lager strukturer for oss, at vi kan se ting på en bedre måte. Og det finnes det to funksjoner i morfologiske operasjoner som er kjempeviktige, og det heter delayed, og det finnes en som heter erode. Erode og delayed. Men vi kommer å snakke om det, og vi kommer å jobbe med det, og dere får masse tid å jobbe med det. Det finnes en også som jeg likte veldig godt, den som jeg, den versjonen nummer 3. Som sagt, jeg har forsøkt å lage forskjellige varianter av den outputen. Vær så snill, og bare teste litt også hvordan det kunne se ut, hvordan det kunne være. Og det er også spennende å se hvordan watershed, om man leker litt rundt, kunne bli gjennomført, at man kanskje vil finne noe annet i et bilde eller i et datasett. At man kanskje vil finne komponenter som gjør det lettere å identifisere ting. Så det er kjempeinteressant for meg, og spesielt for dere, som må jobbe med data.
Og det som jeg kan anbefale, er det er ofte veldig så komplekse ting, men det er veldig viktig i datateknikkverdenen at vi må jobbe med data. Og det er ikke så viktig at vi forstår all den matematiske bakgrunnen der inne. Det er ikke så viktig, men det er kjempeviktig at vi vet ok, jeg kunne jo bruke dette, jeg kunne jo bruke den algoritmen, jeg kunne jo bruke det og leke litt rundt og få en bedre representasjon. For helt plutselig er vi superhjelper, helt plutselig jobber vi på skatteetaten, og vi kan prosessere data, og helt plutselig blir ting synlige som ikke blir synlige for andre som jobber i Excel, som jobber der, eller som har ikke peiling om data. Og helt plutselig kan vi jobbe og behandle data, manipulere data på den måten at informasjon som var ikke synlig, alles blir synlig. Og da er det kjekt. Da er det veldig kjekt å bruke. Og den siste komponenten som jeg synes er enormt viktig, som sagt, vi kommer å snakke mer om watersharing. Jeg bare syntes det var viktig at dere begynner også allerede å teste litt og se litt an. Vi snakker jo om segmentasjon hele uken og lager litt forskjellige ting. Den siste komponenten som jeg syntes for dere var interessant, det heter Principal Component Analysis. Så det kommer nå straks også. For det finnes en komponent som er veldig mye brukt i genetiske områder, i biologiske områder, i områder hvor vi må jobbe med DNA, hvor vi må jobbe med RNA, hvor vi må jobbe med pasientdata, hvor vi må jobbe med genetisk data. Og om dere husker korona eller covid, så da var det veldig mye av dette som ble brukt, som er en enormt viktig komponent på clusterdata. Og den komponenten som vi har inne her, er en komponent som heter Principal Component Analysis. Og Principal Component Analysis er et ganske stort begrep, egentlig. Man kan bruke det som komprimering, man kan bruke det som cluster, man kan bruke det som segmentering, og man kan bruke det for å bare finne ut informasjon på en bedre måte. Jeg synes Principal Component Analysis har utrolig mange fordeler å bruke. Det er ikke vanskelig å bruke, det er også innebygd i OpenCV. OpenCV bruker forskjellige varianter av Principal Component Analysis, og dere må tenke, i utgangspunkt bruker man Principal Component Analysis for cluster. For å lage clustering av forskjellige grupper eller clustering av forskjellige metoder. Og da er den pipelinen som er interessant for dere, det som er viktig for dere å se, er dette, at man finner komponenter i en datasett som kunne være representativ for alt. Som jeg forsøker alltid å forklare det med hjørne, om de har data, og da er det en kantinformasjon kan være veldig bra å bruke, for om du har en kant, så vet du, da er det lettere å gjenkjenne strukturer. Men hva er enda bedre enn en kant? Det er et hørne, corner, av for eksempel dataset. Og det er litt kryptisk, det er ikke helt trivialt å forstå hva kunne være et corner, et hørne, i et dataset. Men dere må alltid tenke, om jeg kan finne en representasjon av data, og kan lage det på den måten at jeg finner punkter som er utrolig representative for hele datasettet, da blir det kjempeskjekt å følge den punkten, og følge den, og kanskje gjennomføre eller implementere en tracking, eller gjenkjenne det, eller si ok, alt rundt dette området fjerner jeg, altså i andre ord, komprimering.
The principal component analysis kan man bruke på veldig mange måter, og da er det den vanskeligste biten, er egentlig bare at man finner veldig gode representasjoner av min datasett, og at jeg kan forstå at jeg kan tolke at massevis data rundt omkring sånne komponenter kan bli fjernet. Vi kan teste. Det er et veldig stort område hvor man jobber med PCA, og det er et veldig stort begrep. Så man kan, i begynnelsen kan man forsøke å få en forståelse og lese mye om det, eller se masse på YouTube-videos. Men den basisideen er egentlig alltid det samme. Man forsøker å finne en korrespondens. Man forsøker å finne en punkt eller en komponent som kan representere hele den helheten. Som svar, altså, man forsøker å finne en punkt som kanskje definerer den punkten. Og i stedet å overføre alle andre punkter, da forsøker man å finne den representative punkten som er i et visst område. Vi kommer til å snakke mye om PCA, for vi bruker det veldig. Og PCA funker utrolig bra, uansett om det er bildematerial, audiomaterial, eller pasientdata, eller medisinske magnetresonansbilder. Det fungerer på en utrolig profesjonell og utrolig bra måte, og man får veldig bra output av det. Og ja, om jeg har forberedt litt eksempler også til det, da jeg syntes det var veldig kjekt å bruke, forberedt der. Altså, egentlig kan jeg gå direkte til Visual Studio Code, sant? Og har forberedt litt. Så det er innebygd i OpenCV. Det er innebygd der, og det finnes også noe som Matplotlib, som vi kan bruke der også, men det eksempel er ikke så, det er bare forberedelse, for å se litt forskjellige komponenter, og man kan ha sånne bilder, men om eksempel går inn her og bruker dette her som Principal Controllers Analysis. Og jeg har flere eksempler som bygger seg opp hva man kan gjøre. Også at dere blir litt vant og jobber med enten OpenCV eller ja, masse de forskjellige komponenter. Jeg kan bare bruke det også. Det er en komponent, en modul som dere kan bruke, som er veldig, veldig kjekt å bruke. Det er dette her, Machine Learning Module. Dere er sikkert kjent med det. Men jeg har PCA som jeg må bruke, og jeg kan også teste det. Da får jeg den outputen av forskjellige bilder, som dere kan se. Det ser faktisk veldig, veldig interessant ut, om det kommer å dukke opp. Så. For om man ser litt forskjellige varianter, hvordan jeg kan dele opp data med forskjellige komponenter, og dere må tenke, om jeg bruker massevis komponenter der inne og kanskje identifiserer noe, da får jeg en bedre representasjon av min datasett. Men kanskje iblant i mange tilfeller har jeg kanskje ikke så mange muligheter å representere det. Så jeg vil ha en liten antall av komponenter som jeg må bruke og identifisere det. Og om jeg jobber med PCA, da er det også veldig mye brukt nå å lage prognosesystemer og lage noe å forutsi noe. Og det spiller, om dere har for eksempel, om dere har sett det nye Photoshop, og i Photoshop da skriver man inn med kunstig intelligens, skriver man, ok, jeg vil ha, i tillegg vil jeg ha en katt som smiler, og sånn skal det være, i bakgrunnen skal det være sånn og sånn og sånn. Og den prognosekomponenten der inne, og som lager dette system, og som hjelper oss, og kanskje finner noe på nett, og kanskje lager noe selv. Den
den komponenten der inne bruker principal component analysis for å lage noe ut av det, og lage framtida. Og jeg kan tenke meg i framtida kan man lage videosystemer hvor man har et videosnutt, og så sier man okay, hvordan går dette videoet videre? Hvordan skal den gå videre? Jeg beskriver den videoen. Den videoen skal være sånn og sånn og sånn. Og da kommer vi bruker principal component analysis for å identifisere, for å lage systemer som kan forutse framtida. Selvfølgelig, det er mye snakk om sånne ting akkurat nå, og det er veldig mye snakk om sånne strukturer. Men det er jo, tenk om vi bruker en sånn komponent for å forutse noe, da kommer vi å bruke principal component analysis. Og det spiller ingen rolle, for akkurat nå om jeg kjøper meg en TV og ser på fotball, og fotballkamp, og sen er den ballen her, og sen i neste frame er ballen her, ja, det er jo allerede innebygd at hardware-systemet har en prognosefunksjon. Og den prognosefunksjonen er ganske likt en principal component analysis, og den heter, og vi kommer å snakke om det også, den heter motion estimation og motion compensation. Men om man tar det et steg videre og kombinerer det med machine learning og kombinerer det med principal component analysis, da kan man forutse fremtiden. Det høres litt crazy ut, men noen ting kommer å skje. Det kommer å skje at vi har videosnutt av 5 sekunder, og så beskriver jeg hvordan vi skal gå videre. Og så sier jeg, ok, den videoen skal se ut i comic-style eller i manga-style, og så blir den automatisk generert. Og da bruker vi motion estimation, da bruker vi principal component analysis, og alt mulig som det er. Så jeg kan bare anbefale å lære og lese mye om principal component analysis. Det er så utrolig stort begrep at det er vanskelig å definere det på en lett måte først. Man må forstå hvordan det er brukt. Og det er mange som bruker principal component analysis i begynnelsen og komprimerer data. Men jeg har aldri brukt principal component analysis og komprimerer data. Jeg har alltid brukt principal component analysis for å identifisere ting, for kanskje lage prognosesystem. Så derfor kan jeg bare anbefale at dere blir vant med de forskjellige eksempler som jeg har lagt der inne. Jeg har lagt også flere eksempler der som dere kan bruke, dere kan bruke der inne, som er veldig spennende å se. Jeg tror ikke jeg har testet den her på den datamaskinen. Det kan være at det ikke fungerer på den, men det er også et veldig interessant eksempel som dere kan se. Men jeg vet ikke om det fungerer, jeg må bare installere det først. Jeg har bare testet det på min datamaskin, men det er også en veldig interessant eksempel som dere kan teste, hvordan dere ser hvordan man bruker en principal component analysis. Jeg må bare installere Pandas her også, så det er bare den eneste ting som mangler. Ellers har jeg ikke installert den. Så please, bruk de codes, bruk de forskjellige komponenter som jeg har forberedt til dere som ligger der inne, og test ting, og lære ting, og se litt hvordan det kunne se ut, og bli vant med det, og ha det gøy. Det er lek rundt å ha det gøy og teste litt, for det er jo veldig kjekt å bruke. Og jeg kjenner nesten ingen som ikke synes det er veldig interessant å bruke det. Og du kan bruke det på så mange forskjellige områder. Så vi skal ha flere sånne sessions hvor dere kan leke litt rundt, og jeg blir tilgjengelig nå de neste halv time sikkert, og dere kan jeg bare anbefale at dere blir vant til å teste det, og ser det hvordan det er. Eller ikke i dag, men kanskje gjør det en annen dag. Og dere kommer og bruker det i submission 1 i store datasystem. Så blir vant med det. Den som er mest avansert, den som er mest vanskelig, er sikkert NLP. Den letteste er thresholding, og sen er sikkert region growing, watershed, og sen PCA også veldig stark til bruk. Okay. Håper det var interessant. Og
italiener kontakt.